Før videoen starter må du abonnere på kanalen Eddikris og skru på bjella. Og husk å bangsmell til den like-knappen. Halla Boris! Halla! Går det bra eller gutta? Ja, det går bra. Ah, det gøtt. Hæ? Ja, blir det det? Ja. Blir jeg kjent. Har du fått deg green screen? Ja, på green screen ass, fikk det i går. Levert på døra av en kompis, det var sjukt. Slipp man å se det der, hva heter det, det der døra og sånn, i bakken. Ja, ja, ja. Slipp å vise frem alt det er det. Ja, jeg kjører opp en lobby ganske snart, folkens. Jeg skal bare spille litt med Eddikris. Sjekk ut Eddikris på YouTube, folkens. Søk opp Eddie, K-R-I-S, og så bare blæ, sønn, og så like, og så tjoe hei og baltre. Så blir alt bra. Ja, gjør det. Rart, du må fortelle om prisen du fikk ut. Ok, du, farbror. Ja? Ja, du vet, i går så hadde du sånne der nyttårsballgreier på skolen da. Nyttårsball? Sånn der, sånn skolegreier, vet du. Som bare sånn der, obligatorisk sånn shit, sånn der, ja, du vet, skoleball. Ok, sånne, ja. Jo, i hvert fall så var det sånn der utdelinger og priser. Ja. Og tydeligvis så fikk jeg årets YouTuber, fordi det er ingen andre... Du fikk liksom rank som ingen andre kunne få. Det er gutt da. Ah, shit, han er pumpet. Slutt å kødda! Æsj, ass! Kan en eller annen i chat, en eller annen mod som vinner, legge ut link med kanalen til Eddikris. Så må jeg søke opp Eddie K-R-I-S. E-D-D-I-K-R-I-S. This is great banter! Ønsker du at jeg skal ha større facecam? What? Hvor kom han fra? Er det meg? Svette folk, ass! Æsj! Åh, det har vært litt spøk, ass! Nei! Kan ikke slå meg med pickaxe! Hitt lov! Yes, I do! Videre, alle! Lok, hva er det selv? Skal vi gjøre det? Wow! 20 minutes later. Hola, amigo! Nei! Jeg har bursdag, jeg blir 18 år siden jeg donerer 50 spenn. Det er jo jeg som skal sende deg penger da, bursdag. Takk skal du ha for 50 spenn. Hvor er du da fra, Eddikris? Jeg er fra Hamar. Eller, ja, du kan si Hamar. Ja, stemmer det, var det du var. Hamar, ja. Da må du prate med en sånn her i totning da. Nei, jeg kan ikke det helt sant. Det er som bonden sa, vet du, kan ikke du prate litt dirty åt meg? Og da sa frua, gjør skyld. Ja, det landet sånn cirka en skole her. Ja, det landet sånn bort, ja. I kjene. Ja. Nei. Hva farsken? Det er for noe. Her ser den. I helsike hvor bra loot jeg fikk da! To scars og en... Og to big shield og... En sniper liksom. Det er mini. Jeg fikk den. Åh! Nei, slutt å kødda! Jeg har bare lilla... Fokka en her. Jeg jobber grep her. Dere er flinke av skutta. Hit av 90 for hvit. Nokka han! Nice. Bra jobba. Nei, jeg vet ikke. Åååå! Er det noen her? Hvor da? Hvor da? Mot meg? Ok, kom her. Det er rocket launch. Pumpa han, det er to, eller... Nice. Bra jobba. Hit han 105. Nokka han. Dere. Nær meg. Følg med på dritt. Ja, du kan få større. Vi må hjelpe de andre. Sav, bak jeg er i sav. Hva er det her? Hva er han? Nok han. Bra, boss. Oh shit! Du redder meg der. Åh, det er en helskåd her oppe. Åh, scheiss. Det er en brille. Denne står rundt at hun... Ikke selv, sass. Ikke selv. Jeg skal bare heal litt quicker. Kommer til ringen. Jeg ser den. Drakk den, ass. Jeg hittet begge de her to. Drakk der.
Jeg tror jeg tar skall. Ah! Nei, så er det en grønning der da! Er det mulig, ass? Jeg tror jeg tar skall. Ah! Nei, så er det en grønning der da! Er det mulig, ass? Nei! Sorry, folkens. Der er jeg. Nei! Ah. No! No! Ashes! Det er helt gjennom til det, tror jeg. Dette er min bakgruppa. Ars. Ok. Farbror, vi skal ta win for deg, ok? Ja, dere må fikse meg winen nå. Jeg bare muter meg selv, og så åpner jeg lobby, så lever jeg det etter game her. Går det greit? Ja. Ja. Går det greit? Det går helt greit. Ja, går det. Jeg er ni. Åh, jeg hit han nesten. Fy, det er en veldig hit. Han hoppet av. Han hoppet av. Du redder meg. Nice. Bra. Hvis vi ikke vinner nå, så... Asi, har du noen rockets? Nei, jeg har ikke. Ok, det er bra. Du bare spør en rockets. Skal jeg ta slurpen, eller? Ja, du tar slurpen. Det er en gull skal her, hvis noen har det du vil ha. Ok, vi går på venstre siden her. På northwest siden. Prøv å ta... Ta fjellet, og så bare... smykker opp en base. Ok, jeg bare lager base på det lille fjellet her. Ja, jeg blir langsøkt, jeg ser. Ja. Åh, ikke snitt. Ok, vi bare pusher. Kom igjen, vi tar det win her. Jeg gjorde han low. Ta launchpad der. Nice. Som du nokka. Ja. Rett under her. Han ene er nokka. Nice. Well done. Oss og en, det er en camper. Det er en som camper. Ja, nå er jeg satt, ja. Prøv å ta han snu. Jeg ser han gjemmer seg der. Ja. Hittet han en, han er blue. Jeg skal ta han. Hittet han en noen. Jeg er farlig, ned på bagen. Jeg skjønner det. 116. Wait a minute! Åh, oh, shit, han won't boom på meg! Han won't boom på meg, finish! Nei! Ja, det går bra, det tar han. Det tar han. Ah, så godt med monster, ass! No shit. Arei! Bra, Adrian. Adrian with the clutch. Ny kids, bra! GG's in the chat, eh? Fy flaten, ass! Svette folk, ass! Jeg rushet alt for mye på slutten her. Jeg skulle liksom ta finalen, og så hadde han peppet meg rett i trynet, men... Hvor mange kills fikk jeg? Er de lobby da? Jeg fikk 6. Takk for gamesag, boys. Dette var det avsluttet med win. Det er jo helt konge, jo. Ja, det er sykt bra. Kost dere videre med stream. Sjekk det de kristne uten, folkens. Ja, det var sykt rønt å spille med deg, farbror. Ligge så, ass. Ditt og gud, boys. Kost dere videre i dag med streaming og gaming, da. Ja, takk. Ha det. Ja, ha det. Snakkes, ha det bra. Adios. Adios. Ok, så ja, folkens, det var alt jeg hadde fra denne videoen med farbror. Det var veldig gøy å spille med han. Det var veldig kjipt å dø helt på slutten, men Widen er viktigst, ikke sant? Så det var bra. Så om du ikke har sjekket ut farbror, eller ikke vet hvem han er, så bare legger jeg link til han i beskrivelsen, for han er veldig bra streamer. Og like, og subscribe, og bli det, så blir alt bra. Håper dere synes denne videoen her var bra. Jeg brukte faktisk ganske lang tid på å redigere den, så ja, flere timer for å si det sånn. Jeg måtte jo liksom ta han sin stream, og så meg sin stream, og så han sin stream, og så meg sin stream. Og så masse klubb og bab, men det gikk bra til slutt, så håper jeg likte det. Ha det bra.